Ok, så da skal vi gå i gang med notat 8, starte på regresjonsanalyse. Det kapittel 11 i tekstboka. Så vi skal gjennom det meste av det. Det er et veldig nyttig tema, veldig anvendelig. Som dere nesten garantert kommer til å dumpe borti i andre kurs også. Så det handler om i det store og hele er teori og metoder for å studere samvariasjon mellom variabler. Så foreløpig så har vi jobbet mye med stokastiske variabler, men stort sett bare i isolasjon på en måte. Det som er viktig i veldig mange fag, det er også å se på sammenheng mellom ulike variabler. Og vi skal starte enkelt, der hvor vi bare har to variabler. Så vi har en y-variabel og en x-variabel. Og vi prøver å se hvordan x kan påvirke y-variabelen. Så hvis y er for eksempel boareal, x er boareal. På en leilighet. Og y er salgsprisen, så vet vi jo at det er en veldig sterk sammenheng mellom disse variablene. En sterk korrelasjon, som vi kaller det. Så denne x-en her, den påvirker y-en i sterk grad. Det vi vil gjøre i regresjonsanalyse, det er å prøve å bli mer presis og kvantifisere dette her, sånn at det kan brukes for eksempel til å gjøre prognoser på pris, gitt et areal og så videre. Og vi skal kunne regne ut feilmarginer, for eksempel i en sånn såkalt prediksjon. Så vi kaller det gjerne prediksjoner når vi bruker en sånn analysert sammenheng til å gjette på prisen, eller på forutsi prisen på en måte. Så vi skal i første omgang, som sagt, bare bruke en enkelt variabel til å lage sånne prediksjoner, eller til å se på disse sammenhengene. Men vi vet jo intuitivt at det er flere andre faktorer som påvirker prisen på en leilighet. Jeg tror at areal er garantert det viktigste, men sånne ting som standard, utsikt og så videre vil også være med å korrigere prisen. Så vi skal se litt mot slutten på litt mer avanserte modeller som bruker flere variabler samtidig, som da blir en mer realistisk modell. Men vi må starte med det enkle. Da er det snakk om en x-variabel og en y-variabel. Så da er det naturlig å, når du studerer en sånn sammenheng med en korrelasjon, og ser på et sånn spredningsplott da. Her ser vi en veldig tydelig sammenheng. At det er økende areal i økende salgspris også. Så dette her er sånn det ser ut visuelt da. Det vi er ute etter, det er jo en det vi kaller for en modell. Vi skal lage oss det vi kaller en matematisk modell, så vi prøver å beskrive hvordan x og y henger sammen på en litt mer formell måte. Så det du ser ut av dette spredningsplottet her sånn, er at det er noe som ligner på en rett lineær sammenheng her sånn. Og så er det i tillegg noen avvik som da sikkert skyldes andre faktorer, eller på en måte rene tilfeldigheter.
Men det store bildet her sånn at det en linjær trend, kan vi si. Så den modellen vi bruker da, det jo det vi kaller for en linjær regresjonsmodell. Så vi sier at y en linjær funksjon av x. Og hvis vi bare skriver det sånn, så sier vi jo at y kan bestemmes eksakt ut fra x, men ut fra bildet så ser vi at vi må ta hensyn til også noen tilfeldigheter her sånn. Så vi sier at y en linjær funksjon av x pluss et eller annet. Vi kaller dette for et avvik eller feil ledd eller noe sånt, ja. Det litt ulike ord på det. Det det som beskriver det tilfeldige som vi ikke klarer å fange inn med x da. Så dette her på en måte en teoretisk beskrivelse. Det to parametre her sånn, alfa og beta, konstanten og stigningstallet i den lineære funksjonen. Og de da i utgangspunktet ukjente. Men som det står her, vi vil jo, for å kunne nyttiggjøre oss dette her i praksis, så har vi nødt til å ha et datasett med observerte areal og priser sammen, og så prøve å estimere da den beste lineære funksjonen på en måte. Så det finnes en måte å måle dette her eksakt på, så finne den konkrete rette linjen som da passer best med data. Og det definert på en helt spesiell måte. Men det passer veldig godt med hvordan vi vil plassere dette her, sånn rent intuitivt. Så jeg finner den til å peke med. Den tydeligvis noen som har tatt med seg. Bak her. Her ligger den. Så hvis dere skulle gjette og bare tegne på frihånd en linje her sånn, så ville vi legge oss... Ja, her det jo ganske enkelt, for det ligger så tett, men et eller annet sted her sånn ser vi en best mulig rett linje for det datasettet. Og den matematiske definisjonen den gir resultater som passer veldig godt med det vi intuitivt ser er riktig. Det litt sånn terminologi her, vi kaller ofte for koeffisienter, disse estimatene som vi får i regresjonsanalysen. Noen ganger vi kaller det parametre, noen ganger koeffisienter, det det samme vi mener egentlig. Så her regresjonslinjen, som vi kaller det. Det altså den estimerte linjen. Vi kan skrive med en gang. Vi kommer til å kalle estimatene for alfa og beta. De kommer til å kalle for alfa hat og beta hat. Så den estimerte linjen, den blir da, den skriver jeg gjerne sånn, med en liten y, og så alfa hat pluss beta hat ganger x. Så det en helt konkret linje da når vi har gjort estimeringen. Det kalles for regresjonslinjen. Det det vi ser her. Nå det gjort av Excel, og vi vil nesten alltid, eller jeg vil si egentlig faktisk alltid bruke software til å beregne dette her sånn. Selve beregningen av estimaten her sånn, det ikke noe vi orker å gjøre for hånd. Men det greit å vite hvordan det fremkommer nå. Så den linja som dere ser tegnet inn her sånn, jeg skal vise dere hvordan den kommer ut i Excel, men den har exakt ligningen 261,2 pluss
18,23x. Så for en leilighet på 100 kvadratmeter så kan vi bruke denne modellen til å gjette på en pris. Det vil si at vi bare setter inn x lik 100 i det uttrykket her sånn. Regner ut, da får du 2,08 millioner, så hvis vi runder av litt grann så blir det cirka 100 kvadratmeter svarer til ok, la oss ta det eksakt. Sånn. Ja, det en toer der også til og med hvis vi tar med den. Men det klart at det vil være mye større feilmarginer i dette her, så vi kommer til å... Vi vil ikke gjette på denne prisen her, vi vil kanskje si 2,1 millioner eller noe sånt. Sånn i praksis. Så jeg skal vise dere, jeg tror vi kommer til det mot slutten i dag, eksakt hvordan vi kan også se på noen feilmarginer her sånn. Men de feilmarginene er jo naturlig å ta ut av bildet her sånn. Du ser at modellen beskriver gjennomsnittlig pris på en måte, og så er det litt opp og litt ned. Og hvor stort det er opp og ned, det ser vi jo av dataene her. Så hvis vi legger et intervall i den sizen her rundt linja, så ser vi at vi dekker de aller fleste observasjonene. Og det er klart, ut fra dataene så kan vi ta gjennomsnitt på en måte av disse avvikene og så regne ut en slags margin her sånn. Så det skal vi komme frem til. Så det vi også kommer til å se, det er jo at når vi blir litt flinkere etter noen uker her og klarer å ta med mer enn bare én faktor, så vil jo også prediksjonene kunne bli mer presise. Det er nettopp det vi... Derfor vi vil prøve å inkludere mer informasjon etter hvert. Ja, så dere kan bare tenke dere, dere har sikkert også sett i noen andre kurs, hvis dere driver med noe økonomifag eller noe sånt, så er det jo i hovedsak det man driver med er å se på sammenhenger mellom ulike variabler. Og i økonomikurs og sånt, så setter man bare opp en eller annen eksakt sammenheng, og man kanskje gir noen talleksempler, men i praksis så må man jo bruke data og så estimere parametre for disse her modellene. Så bare et par eksempler på ting som kunne beskrives med en sånn regresjonsmodell. Hvis du driver og lakkerer eller har produksjon av et eller annet, så er du interessert i tiden for å lakkere en komponent for eksempel. Og det vil da for eksempel være en funksjon av overflatearealet. Så det kan kanskje da brukes, hvis du får gode estimater på det, brukes til å planlegge produksjonen litt bedre. Hvis du driver med skogbruk, meningen om det skal være et tre, gran, så er du kanskje interessert i bare å felle de trærne som har et visst, over en viss grense med brukbart trevirke som kan bli til planker og sånt. Men det kan være veldig vanskelig å anslå volumet ved å bare se på treet sånn her. Men hvis du måler nå for eksempel, la oss si at vi går inn en meter over bakken, måler diameter her. Og lar det være x, og så lar du y være det volumet som du klarer å få ut av treet. Så vil du kanskje kunne få et brukbart estimat på y som en funksjon av x.
Og dermed bruke X-målet til å vurdere om du skal felle eller ikke felle ulike trær. Y kan være vannføringen i Moldeelva. X er mengde med regn de siste 48 timer. Moldeelva er en ganske sånn bratt elv og ikke så veldig lang, så den er veldig sånn rask til å gå opp og ned når det kommer regn, og rask til å gå ned når det ikke kommer regn, den har sagt. Så mengden av regn på, liksom, i kort sikt på forhånd, den vil sikkert være en viktig prediktor for vannmengden. Her, hvis du skal gjøre det litt mer nøyaktig, så vil du bruke flere variabler her. Du vil bruke for eksempel snødybder på vinteren, oppover i litt ulike høyder kanskje. Så du vil ha et par x-variabler til som sier noe om snø. For hvis det er snø og det kommer regn, så vil regnet også smelte med seg snø, og du får betydelig mer effekt ut av regnet. Så når de gjør sånne flomvarsler fra NVE, de kommer ut med sånn og sånn for vannføring i Glomma og sånt, så er det helt garantert regresjonsmodeller bak det som gjør at de kan regne på sånne prognoser. Driver du med transport i en by for eksempel, du har en rute med ulike antall stopp, eller ulike antall leveringer, hentinger. Så vil selvfølgelig kjøretiden, eller tiden på å gjennomføre ruta, være avhengig av den x-en her. Men igjen så ser du at du vil sannsynligvis, for å utvide det, trenger å ta med litt flere variabler her. Du vil gjerne vite litt om, en helt viktig ting er selvfølgelig totale lengden på ruten, og også når på dagen her, om det er mye trafikk eller lite trafikk og så videre. Men poenget er bare å innse at mulighetene for å studere sammenheng mellom variabler, det er rett og slett helt endeløst i alle typer fag, egentlig. Ja. Så vi må prøve å bare skille litt mellom det vi kaller for den teoretiske modellen og den estimerte modellen. Så vi setter opp en sånn teoretisk modell, den skal liksom bare beskrive det vi fint kaller for strukturen i sammenhengen. For eksempel, den enkleste mulige er da en linjær funksjon her sånn. Men det kunne jo være finn på en gresk bokstav til, gamma. Man kunne jo ha en annengradsmodell for eksempel også, og da snakker vi om en ikke-linjær modell. Men, så det er strukturen i hvordan vi tenker oss at x og y sammenhenger sammen. Så vi fokuserer nå på modeller som ser sånn her ut. Lineære modeller med en variabel. Så det er teoretiske modellen. Den estimerte modellen, den baserer seg da på et konkret datasett. Så vi observerer x og y sammenhørende verdier her sånn. Kanskje vanlig å skrive y før x. Så vi har n observasjoner. Og så prøver man å estimere parametre som gjør at som gir en linje som best beskriver på en måte det datasettet der sånn. Så det er disse alfa hat og beta hat som jeg har skrevet her.
la oss kikke litt på det. Hva det vi egentlig mener med at en linje passer best med et gitt datasett? Og det går an å se ganske greit hvis vi tegner en figur. Så vi lager et sånt spredningsplott, tenker oss x-data. X1, Y1, dette kan være første observasjon. Ja, og så videre. Så det blir punkter som ligger på et eller annet vis. Sånn her. Så her ligger da observasjon nummer I for X. Og observasjon nummer I for Y, så de hører sammen. Og gir punktet X, I, Y. Okay. Så da har vi sett med datapunkter, og så har vi en måte nå, bare hvis vi setter opp en eller annen helt tilfeldig linje her sånn. Da man tegner en linje som passer veldig dårlig til dataene. Ja, den var vel litt for flat, egentlig. La oss ta noe sånt. Det ser vi med en gang, og det en veldig dårlig estimert modell, en dårlig tilpasset linje. Og hva det som gjør at den dårlig? Så jeg skriver nå y lik a pluss bx for den linjen her, sånn. Det åpenbart at den har for store avvik til mellom det som observerte y-verdier og det som den linja ville foreslå. Så her ute for eksempel sitter det en x-verdi. X kan få xj. Den tilhørende yj, det jo y-verdien på den der. Mens denne linja her sånn, den foreslår da den y-verdien, ikke sant? Det det den linja der ville gi som prediksjon for den x-verdien. Og det avviket her sånn, det kaller vi for ej, hvis dette xj. Så hvis det for mange av disse her som blir store, så sier vi at vi har en dårlig tilpasset linje. Ja, vi bare innfører en notasjon her sånn. Vi kaller det da i med hatt. Det a pluss bxi. Så det det for den gitte linja, så y i hatt den prediksjonsverdien som den gir når vi setter inn xi her sånn. Og det kan vi gjøre da for alle punktene. Så det blir bare alle y-verdiene som hører til x-verdien her sånn. Og så sier vi at EI, det differansen mellom det modellen, den foreslåtte modellen her predikerer, og det vi faktisk observerte. Og jo bedre modellen er, jo mer av disse her det som små. Vi vil gjerne komme så nær det vi har observert som mulig. Så vi måler rett og slett avstanden, eller tilpasningsevnen til denne linja, med noe vi kaller for SSE. Så vi tar disse differansene her sånn. Og så ignorerer vi, eller vi bryr oss ikke om vi bommer på oversiden eller nedsiden, vi bare måler absoluttverdien, så vi tar kvadrat av sånne avvik, summerer det. Og så sier vi at det et mål på tilpasningsgraden. Og så det til slutt syvende og sist. Vi kan prøve ulike linjer her, sånn, men den linja vi vil ha, det den som gir minimal verdi på dette uttrykket her. Sånn.
tror vi vil ha den som gir minst SSE. Og det SSE her, det står for square sum of error. Så dette en slags error, og dette square, og dette en sum. Derfor. Og derfor den heter SSE i forkortelse. Så de alfa hatt og beta hatt som vi vil ha for våre regresjonslinjer, det rett og slett de koeffisientene i en linje her som minimerer denne summen av sånne avvik. Så dette her, dere har vel kanskje sett dette her før? Kanskje ikke, men dette da også kjent som minste kvadraters metode. Method of least squares på engelsk. Ja, så det en velkjent metode. Det som brukes i all regresjonsanalyse for å estimere parametre. Ok. Ja, det går an å lage, det finnes noen sånne spesielle formler for disse her estimatene, så lenge vi bare har en x-variabel. Så kan man regne ut beta hat som en ved hjelp av standardavvikene til de to datasettene og korrelasjonen her sånn. Så da får du beta hatt der, og så kommer alfa hatt som en funksjon av gjennomsnittlig x eller gjennomsnittlig y og gjennomsnittlig x og beta hatt. Men jeg tror faktisk ikke vi i det hele tatt kommer til å bruke disse to formlene her sånn. Så vi kommer til å jobbe veldig sånn praktisk med Excel når det gjelder regresjon. Det som blir viktig for oss å forstå hva de forskjellige bitene i Excel-utskrift når vi kjører regresjon, og hvordan vi kan bruke det til å trekke ut informasjon om en sammenheng. Ja. Så dette liksom bakgrunnen, men alt vil gjerne skje i kulissene bak hos Excel. Ja. Her står det Excel demo, da kan vi kanskje prøve en liten kikk på Excel her. Så her en datafil, den Excel-fil, den inneholder diverse regneark. Dette her kommer til å bli lagt ut på fronter når dere vil trenge det. Så det boligpriser, og så det forskjellige andre variabler som registrert for leiligheter. Jeg kan innrømme at det fiktive data, det på en måte konstruert, men det med til å reflektere sånn omtrent. Sånn som vi tror at boligpriser dannes da. Så det blant annet tre ulike markeder her, det fra Molde, Kristiansund og Ålesund. Så noe vi kanskje skal se på mot slutten om vi klarer å identifisere noen forskjeller i de tre markedene ved hjelp av regresjon. Om det kan være forskjeller, signifikante forskjeller i kvadratmeterpriser og sånt. Så det priser, det areal, det antall i rom på leiligheten. Det en standard som en karakter fra 0 til 4, tror jeg. Det en karakter på beliggenhet som 0 til 10.
Og så det kode for by. Dette her kun Molde-data, så det kode 1 på by. Så det avstand til sentrum I kilometer, det alder og faste månedlige utgifter. Så alt av dette der ting som kan tenkes å ha en innvirkning på prisen, da, men spesielt arealet selvfølgelig, boarealet. Så her går ut fra at dere vet hvordan dere lager sånne spredningsplott og sånt I Excel. Det må vi se her, insert. Her scatter, jeg vet ikke hva det heter, spredningsplott eller noe sånt på norsk. Da. Så jeg får bare spørre hverandre og så videre hvis dere ikke får til alt. Ok, men det vil gjøre da, så se på hvordan kommer vi fram til disse estimatene, spesielt koeffisientestimater her med Excel. Da må vi inn på data her sånn. Også dataanalyse. Og så det her regression. Det da regresjon naturligvis. Og så må vi angi hvor sitter y-dataene våre, og hvor sitter x-dataene. Og så tar vi med navnet på kolonnen I den rangen, eller ja, den kolonnen. Vi klikker her, input y-range. Så x-range. Det var areal som vi skal ha med da. Og så klikker vi på labels her, fordi vi sier at vi har med navn I dataområdet. Ja, og så det å bare si egentlig hvor vi vil ha output. Da. Så når du holder på med litt mye sånt som dette her, så det kanskje greit å få output I et nytt regneark. Så da må vi lage et navn på det her. Det heter New Worksheet Ply. Jeg vet ikke hva det Ply betyr, men resultatet I hvert fall et nytt regneark. Så vi kaller det da pris vs areal. Og så Molde I parentes, for dette bare data fra Molde. Så det noen andre valg her som vi ikke trenger å bry oss med på øyeblikket. Og så det bare å klikke OK. Da får vi utskrift her, en nytt. Her står det priks. Jeg skriver en liten feil der, men det går sikkert bra. Ja, så her kommer det, vi må rydde litt I dette her sånn. Den bare for å se hva som hva. Det en liten sånn særegenhet med Excel her. Den lager noen slags konfidensintervaller for disse koeffisientene, men hvis man litt uforsiktig, så får du de to ganger. Det har jeg ikke fått forsket ut hvordan vi får bort det, men vi får da bare slette disse to der. Så har vi det vi skal ha. Og så det greit å slippe å ha 10 decimaler, så da går vi på home. Og så skruer ned litt på dette her. Så om det sikkert bra. Så da ser du her på utskriften, coefficients 261 på det som heter intercept. Det også konstantleddet. Og så står det her areal, og så står det et koeffisient her, så det den koeffisienten da, som hører til arealvariabelen. Så det blir vår beta-hatt. Så vi leser ut av det der. Y lik 261,
16, 261,2 hvis vi runder litt grann, pluss 18,23 ganger x. Yes. Ja, så nå, vi ser en mengde andre tall her sånn, det skal vi komme tilbake til hva noe av dette betyr etter hvert. Noe av det har blant annet med akkurat det jeg kalte for feilmarginer i prediksjoner å gjøre. Så vi skal se hvordan vi eksakt kan finne det ut fra det som står her nå. Men i første omgang så det dette her sånn, og så kan vi også se på konfidensintervaller her sånn. Dette da 95%, så det nedre og øvre, lower and upper confidence limit. Som betyr at, ok, dette jo et estimat, men hvis vi skal ha liksom en øvre og en nedre tak på det, så kan vi gå fra 16,8 til 19,6 omtrent. Så det vil jo bety i grafisk i det bildet her sånn, vi estimerer nå en eller annen linje. Det den linja der sånn. Og så har vi et konfidensintervall som sier at ok, stigningstallet estimert sånn her, men det kan kanskje være så bratt som 19,6 eller litt slakere ned til 16,8. Så det gir oss en sånn slingrings mån på stigningstallet her kan vi si. Så vi vet jo ikke at det der den riktige sammenhengen, men usikkerheten da målt i med den øvre og nedre grensen her sånn. Så skal se også hvordan dette her fremkommer. Hva som formler for dette her etter hvert. Konstantleddet her sånn, det jo lik skjæringspunktet med y-aksen der sånn. Så den verdien der, det faktisk alfa hatt. Det vet vi jo, for det konstanten i en rett linje, det jo alltid det du får ved å sette x lik 0. Så det må være den der. Så vi har et konfidensintervall for den også. Eller for den virkelige konstanten da. Som her går fra 122 til 400. Så det betyr noe sånn, ja, vi kan ha en nedre og en øvre grense på den virkelige. Den teoretiske konstanten. Ok. Men i praksis, vi ser i hvert fall at når du har dataene, så det ikke noe stor problem å gjennomføre dette her med Excel. Det gjelder bare å forstå hva som kommer ut i den andre enden. Så vi skal se, ja, vi kommer til å jobbe nå sånn fram og tilbake med teori og Excel hele veien, så vi kan holde på med dette eksempelet videre også. Ok. Så la oss se litt grann videre på modellen her sånn. Vi har nå sett hvordan vi estimerer de to parametrene der. Det en tredje parameter da, i regresjonsmodell som veldig viktig, og det noe som heter sigma. Jeg kaller den gjerne for sigma, ja. Kaller den ofte for sigma e, bare for å understreke at den har med dette feilledd å gjøre. Så det standardavviket til feilleddet. Så feilleddet en stokastisk variabel, og standardavviket til en stokastisk variabel, det måler jo hvor store variasjoner vi har fra verdi til verdi.
Så hvis jeg tegner nå et datasett. Og så ja, vi kan tenke oss teoretisk at vi egentlig kjenner den der den teoretiske linja. Og så vil hver enkelt y-observasjon, den vil jo være det som linja tilsier, pluss feilleddet. Så jo større standardavvik det på feilleddet, jo mer variasjon vil du se vekk fra denne linja her. Så vi skal tegne et bilde hvor det en mye større sigma, for eksempel, så vil det se ja, og sånn her ut. Da det mye større avvik og mulighetene for å gi gode prediksjoner blir altså mindre i et sånt tilfelle. Så jo mindre denne sigmaen er, jo bedre muligheter har vi for prediksjon. Men det er klart at sigmaen er også en ukjent. Alle sånne parametre, de har det med å være ukjente. Så vi er nødt til å klare å lage et estimat for den for å kunne si noe om prediksjonsmulighetene. Og det estimatet, det er ganske intuitivt, egentlig. Siden vi kjenner jo ikke denne teoretiske linja her sånn, så vi kan ikke observere eksakt de virkelige avvikene på en måte. Men vi har det beste vi kan ha. Det er denne estimerte linja. Og så får vi, i stedet for å bruke faktiske avvik, så kan vi se på det vi observerer i data. Så disse y-verdiene her, de er jo faktisk observerbare. Her sitter en y-i, her sitter en x-i, og vi kan observere den biten der sånn. Og det var det vi kalte for e-i. Så dere husker at linja der i seg selv, den er jo bestemt ved at vi minimerer summen av kvadratene av alle disse avvikene, og det var det vi kalte for SSE. Så viser det seg at, og det er kanskje ikke så overraskende, at den summen der sånn, den inngår da direkte i estimatet for sigma. Det er kanskje enklere å tenke seg det hvis vi sier at okay, skal vi se. Ta summen av de der, og så egentlig så skal vi ta et slags gjennomsnitt av de kvadratiske avvikene. Og så bruker det som en gjetning på variansen da, til feilleddet. Så det er nesten det vi gjør. Det er noen tekniske årsaker som gjør at vi ikke skal dele på n her, men dele på n minus 2. Og da får vi noe som vi kaller for SSE-en. Så det er også rett og slett SSE delt på n minus 2. Og tar du kvadratrot av det, så får du S som er estimat på sigma. Så
Det der estimatet vi skal bruke. Og dette tallet der, det også noe som Excel regner ut for oss. Den regner ut alt dette her. SSE vil også finne I Excel-utskriften. Men også tallet S her. Ja, du kan bare kikke på det. Skal vi se. Ja. Her en full, det vel samme Excel-utskrift som jeg produserte I Excel-filen der. Denne S-estimatet her sånn, det det som kalles for standard error. Så det 110, cirka. I estimert standardavvik på prisene. Det vil si I feilmarginen da, på prisene her sånn. Det betyr at vi med modellen kan gjette priser, men vi må regne med å bomme med en variabel som har standardavvik på 110. Og så husker vi kanskje noe om generelt for noen variabler som omtrent normalfordelt. Hvis vi skal være 95% sikre, eller I et intervall som 95% sikkert inneholder verdien på en variabel, så ta cirka pluss minus 2 sigma. Så det blir her cirka 220.000. Så det den feilmarginen vi må regne med 95% sikkerhet, hvis vi predikerer priser med den modellen. Ok, nå kastet jeg dette her rett I fleisen på dere, så vi skal komme tilbake til dette her igjen etter pause. Men bare for å illustrere hva det tallet der faktisk betyr. Ja, vi tar oss... Skal vi ha 10 minutter pause? Så blir vi 5 minutter ferdig før. Eller før ferdig.